Ok, god mandag, folkens! Vi er tilbake i leiligheten. Utrolig nok, for jeg bor tross alt her, så det er ganske rart at jeg faktisk er her. Vi har posen fra Rema 1000 klar. The go-to studentbutikk for meg. The go-to billigkjappe for egentlig hver en sjel burde det være. Og vet du hva? Jeg er kjempefornøyd med Rema 1000, men som videoen sier, så skal vi gå igjennom hva jeg må ha i kjøleskapet mitt. Så, basically, hva må jeg ha i kjøleskapet mitt? Dere skjønner poenget, sant? Det er bare fint for meg å si at jeg har det i kjøleskapet, på grunn av tittelen sin del, men jeg kjøper liksom, det, og matvarer generelt, da. Først og fremst går vi i posen og plukker ut en bare knekkebrød. Husmannskekkebrød er en veldig stor fan av. Knekkebrød er noe jeg får med veldig fort, hvertfall på farta når jeg skal, enten jeg skal på en ny treningsøkt, hvis jeg har det travelt mellom en treningsøkt og at jeg skal på skolen, eller bare så har jeg det på noe crunchy. Så husmannskekkebrød funker kjempebra for meg. Jeg kan også anbefale rugsbrød, det er enda billigere, men jeg liker husmannskekken på grunn av at det er litt mer, det er litt mer luft i den, på en måte, det er litt mer i den, kontra de tynne flakene med rugsbrød, men det er litt sånn, det er sånn hver sin smak, da kan man si. Videre må vi gå på the one and only havregryn. Havregryn er den jeg spiser hver dag, jeg kan spise det opp til 3-4 ganger om dagen, faktisk. Jeg tror folk tror at jeg tuller når jeg sier det, men jeg mener 100%. Havregryn, det kan jeg spise all day long til alle måltid, men jeg prøver å begrense meg litt, da. Så havregryn er noe jeg alltid har med meg på kjøpsturen min, og havregryn, det er sånn, jeg må alltid ha det i backup. Føles liksom litt morsom historie. Jeg husker en gang dere var i diettperioden før konkurranse, så hadde mor og far, da bodde hjemme, da hadde mor og far glemt av å handle havregryn. Så basically så utagerte jeg med sinne, frustrasjon og bannskap på grunn av at havregryn ikke var i det skapet. Og for å si det sånn, mamma og pappa glemte aldri å kjøpe inn havregryn igjen etter det. Og jeg har ikke gått på en smil selv enda. Jeg har stokket meg opp med sånn, dere var to pakker, men hvis du blir med her ned, nede her nå, det er 10 pakker nede i skuffa. Videre i matposen min så har vi litt grønnsaker, rotgrønnsaker, søtpotet. Lag meg masse søtpotet, ok? Varierer mellom søtpotet og ris. Ris også er noe naturlig jeg vil ha i min handlepose og i kjøleskapet, eller i basically på kjøkkenet, da. Men akkurat nå er jeg stokket opp med nok ris, så det ble ikke med på dagens ukesangel. Videre skal prøve å få en litt sånn fin overgang på det. Videre da, to veldig sånn essensielle biter som kommer med, i hvert fall til knekkebrød, da. Det er både lettost og hamburgerrygg. Altså, hamburgerrygg er magert pålegg. På Rema 1000 så får du en sånn her pakke til 30 kroner. Det er 250 gram. Det er basic, det er sånn, det er no-brainer at den må være med. For det er sånn, magert kjøttpålegg, og knekkebrød, og ost. Det er helt fantastisk å bare kunne stappe seg veldig fort, i hvert fall så du har det litt travelt om dagen. Og det er sånn, osten er ikke den billigste i det hele tatt, men jeg spiser ikke så masse ost, samtidig så bruker jeg å rive opp osten, så jeg er en person som trenger masse ost på knekkebrødet mitt, eller på brødskjøven min, for å være fornøyd. Jeg kan hoppe over til kidneybønner. Mine typiske middager, det består av wokgrønnsaker, det består av enten laks, eller kjøtt, eller kyllingfilet, og da bruker jeg alltid å tilsette også litt kidneybønner. Rett og slett på grunn av at du får litt mer volym for pengene, eller volym for pengene, volym for maten. Du fyller opp magesekken mer, samtidig synes jeg kidneybønner er kjempegodt. En sånn heboks koster 8 kroner på Rema 1000, så det er litt sånn. Videre i posen har vi frosne bringebær. Jeg kjøper alltid en del pakker av det, for å si sånn. For det bruker jeg å ha havregrynene mine. Jeg bruker å ha det i cottage cheese min som er neste. Cottage cheese også. Proteinrikt. Kanskje ikke det billigste, men jeg er såpass fan av det. Jeg bruker alltid å spise cottage cheese med bringebær og litt nøtter og granola i til dessert og til kveldsmat og alt sånt der. Så det er alltid,
Det er aldri nok med én cottage cheese, så det var en sånn liten tabbe jeg gjorde nå, og bare gikk for én. Men cottage cheese er sånn, det går fort 3 eller 4 bokser om i uka da. Så det oppsummerer kjærligheten min til det. Samtidig så har vi kjærlighet for et annet tineprodukt som er mager kesam uten. Det her er litt sånn, hvis jeg plutselig får en liten søt craving, så synes jeg det er godt å ha en yoghurt da rundt meg, eller tilgjengelig da. Jeg kan jo bare dra på butikken og kjøpe, men da kan jeg også samtidig ende opp med å plutselig kjøpe andre ting jeg ikke trenger da, på grunn av lille craving som det kommer. Så derfor er det alltid godt å ha en sånn mager kesam uten i kjøleskapet da. Kan jeg blande opp litt bringebær, blande opp litt nøtter og bare, da vet jeg for at de cravingsene er slukka, samtidig så kan jeg kjøre en sånn boks til kveldsmat, eller til frokost, eller hvis jeg har det litt travlt da. Som du sa, at det går veldig mye grønnsaker, og ja, grønnsaker spiser jeg hver dag. Jeg er ikke så flink på å spise ferske grønnsaker for tida. Det ferske grønnsakerne jeg spiser er jo rotgrønnsaker, som potet og søtpotet. Ellers så er jeg fryktelig dårlig på liksom handling, basically, den ferske grønnsakeren. Men for meg er det mye mer, det er mer økonomisk å handle om friste grønnsakerne, de varer lengre. Og så kan jeg bruke dem når jeg føler for, for så har jeg dem alltid i fryseren da. I stedet for å kjøpe inn, la oss si, 5 paprika, så blir 2 av de paprikene møgla på grunn av at du glemmer å bruke dem. Eller ikke bruker dem innen en riktig tidspunkt. Så det er litt sånn, ja, kanskje ikke det beste. I hvert fall ikke for min del, jeg får veldig dårlig som viktig, det samme å kaste mat. Derfor er det sånn, samtidig med sånn kjøtt og sånn da, kyllingfilet, det bruker jeg kjøpt fryst. Derfor kan jeg bare ta opp dagen før. No worries, trenger ikke å tenke på at jeg skal gå ut på datoen og sånn. Så det er sånn tips for egentlig alle sammen som kanskje har litt issue med å kaste mat og ikke rekke å spise opp alt man har da. Kjøp mer fryst rett og slett. En annen ting som jeg alltid har kjøleskapet, vanlig mager kesam. Den her. Det er sånn pro-tip da. Hvis du kjøper en sånn her boks med kesam og tilsetter vanlig Fun Light saft, du kan ta en sånn boks og tilsetter 6-7 spiseskjeer med saft. Du får nøyaktig den smaken du vil ha på den, bare velg hvilken saft du føler for. Og det er en sånn veldig sånn craving-slukker det også da. Hvis du plutselig føler for noe søtt, så gå for det med noe bringebær ned i rett og slett. Det funker i hvert fall 10 av 10 ganger for meg, så det er sånn, hvis det ikke funker for deg, så synes jeg synd på det, derfor at det er veldig godt. Men samtidig så synes jeg liksom, du må gi det et forsøk, derfor jeg liksom tenker, æsj, naturell kesam, det må være lammende kjøtt eller sånn. Men det er basically ikke, det er ikke sånn, det må ikke være med kjøtt. Du kan gjøre så mye utover, du kan gjøre det vafler utover, liksom, i stedet for å bruke rømme og sånn. Så, det er sånn, det er sånn, enkelt tips, 18 kroner for en sånn boks. Folkens, kom igjen. Og så har jeg sagt til meg selv nå i 2020, at jeg skal bli mye flinkere på å spise frukt. Frukt og grønnsaker er liksom to hovedting jeg alltid, sånn jeg alltid har vært flink på å spise. Men hva kan jeg si, den siste måneden, i hvert fall under konkurranse og sånn, med fitness, så var det veldig lett for meg å kutte ut frukter, på grunn av at jeg følte ikke at det tilfredsstilte meg, på samme måte som en annen mat gjorde. I hvert fall når du er på veldig restriktive kalorier. Men nå har jeg bestemt meg sånn, ok, vet du hva, jeg skal alltid ha i hvert fall 1 til 2 fruktmåltid om dagen. Enten som snack, enten som mellommåltid, eller bare etter trening. Når jeg trener nå sånn 2 til 3 ganger om dagen en gang, løping og styrke variert og crossfit for så vidt, så er det godt å ha raske påfyll av enten banan eller epler etter trening. Bare få i seg noen karbohydrater, fylle på lagrene og liksom gjøre den restitueringsfasen fra økt 1 til økt 2. Jo enda bedre da, med å få i seg noen karbohydrater, rett og slett. Veldig mange tenker at man må få i seg proteiner, men casen er da, hvis du har en økt senere på dagen, hvis du har 2 økter, en tidlig økt og en sen økt for eksempel, da er det viktigere å fylle på med karbohydrater, og få kroppen i den fasen da, før neste økt igjen. Så det er bare sånn tips til noen som driver kanskje litt ekstra med treninga. Men generelt er frukt veldig bra for deg, fiberrikt, så det er godt med frukt, folkens, så spis mer frukt, og vær glad. Den siste tingen, som er laks, jeg prøver alltid å spise i hvert fall 2 til 3 måltid i uka, som er basert på enten laks eller annen fisk. Helseverdiene med å spise mer fisk, de er såpass sterk bevist på, under både forskning, på
relevante papirer og liksom sånn. Bare den kvaliteten vi har i Norge på fisk da, det gjør det så verdt det å liksom bruke litt mer tid og krefter og penger på fisk. Samtidig så er jeg veldig glad i torsk og synes, nei, laks, jeg er glad i torsk også. Men laks det litt sånn, hvis du skal gå ifra kjøtt og fisk og sånn, så du finner ikke noe bedre naturlig smak inka laks, rett og slett. Det, nei, det gjør det rett og slett ikke. Og så skal vi gå igjennom siste del her nå, kjøleskapet. Jeg prøver å gjemme bak hodet mitt, det er litt alkohol. Men det har stått der nå i snart 2 måneder. Og det sier veldig mye, det sier litt om hvor mye alkohol jeg drikker, altså nesten ingenting. Men jeg er litt sånn, ja, det er veldig mye andre ting som skjer i livet mitt, i hvert fall per dags dato. Så jeg har liksom ikke tida til å ta det ut på en måte. Samtidig så har jeg alltid samvittigheter på plass til å dra ut flere ganger i løpet av en måned heller. Men det er litt sånn, det er jo sånn prioriteringsmessig, og det er bare sånn jeg funker. Andre ting jeg har i kjøleskapet mitt, som alltid er der. Ketchup, uten tilsatt sukker, ekstremt viktig. Soyasaus, ekstremt viktig. Jeg har også litt melange, rett og slett på grunn av at jeg vil ikke at eggene skal feste seg. Jeg har litt alkohol, ikke som jeg drikker til daglig. Jeg har grovt brød fra mamma. Jeg har hamburgerrygg her også, faktisk. Enda mer. Vi har enda mer ost oppe i kjøleskapet. Jeg vil alltid sørge for at jeg har litt ost. Så jeg liksom sånn, da har jeg en reserveløsning hvis jeg bare plutselig vil ha et måltid. Da kan jeg ta en skive ost på knekkebrød. Det ser du hvor lett jeg kan være i matveien. Jeg har et brett med egg, gårdsegg. Jeg støtter gårdsfolket fra lokalområdene her i Trøndelag. Derfor kjøper jeg gårdsegg og prioriterer det, rett og slett. Det har jo egentlig ikke så mye å si, men det handler litt om, jeg vet ikke hva, sånn, jeg trenger ikke å spise egg, men det handler litt om å støtte bønderne og den jobben de gjør, i hvert fall hønsebønderne. Det er ikke en sånn hjertesak jeg har, men jeg prøver å tenke litt fornuft. Så dere ser enda mer cottage cheese, magekesene. Vi har smør, vi har light Philadelphia ost. Det her er helt nydelig å ha i stedet for smør. Jeg kjøpte meg smør, og så kjøpte jeg meg Philadelphia ost, og bare prøvde å sammenligne, og Philadelphia ost kjennes til å bli go-to-en min. Og som skjer her nede, er det veldig, veldig masse Pepsi Max. Så. Yeah. Det oppsummerer mitt kjøleskap og det jeg må ha. Så det er veldig mange andre ting som jeg må ha, men det er liksom det grunnleggende da. Så det er 80%, det jeg spiser 80% av tida, og så 20% av tida så går jeg litt spontant i butikken og kjøper ting jeg føler litt mer for. Og det er en balansert og fin livsstil, synes jeg. Da skal jeg konkludere videoen her, og tusen hjertelig takk for at dere så på den her. Og håper jeg kanskje fikk med dere noen tips, eller kanskje fikk med dere noen inspirasjon til å fylle opp kjøleskapet med. Jeg skal prøve å ordne litt mer matvideoer, få vise frem noen nydelige oppskrifter med blant annet cottage cheese, med havregryn, med you name it, hva som helst egentlig, for at jeg er egentlig flink til å lage mat, men det er ikke alltid det er like morsomt å ordne mat alene. Men jeg skal bli flinkere på det, og finne litt kjærlighet til å vise frem mine matkunstnere. Så igjen, takk for at du tok deg tid og så på videoen, og håper du fikk med noe lærerikt, og jeg håper dere likte den. Ha det bra på gjensyn, og ha en fin uke videre.